Etter noen dager med ganske dårlig vær og en god del regn, så fikk vi en brukende dag i går med stort sett oppholdsvær. Noen få regndråper kom der i løpet av dagen, men det var mye skyer. Vi gikk en fin tur, den skal dere øyeblikk få se. I slutten av kaffebloggen kommer den. I dag så er det nå fremdeles meldt regn, men jeg tror ikke det kommer, for himmelen er jo blå. Ja, nå kommer kaffebloggen, og etter det kan dere se hvordan det så ut i går på tur rundt en innsjø rett her. Hei du, god morgen. Du er vel opptatt av miljøet? Da synes jeg at du skal kjøpe deg en dieselbil. For at dieselbiler de er, ifølge disse her rødgrønne, så miljøvennlige. De slipper ikke ut noen ting som er dårlig for miljøet og for helsen. Så kjøp dieselbil, det anbefaler vi rødgrønne veldig, ikke sant? Dieselbil, det er tingen det. Det er så bra for miljøet. For det grønne skiftet. Med det grønne skiftet. Med til det grønne skiftet. I grønnere arbeidsplasser. Og det som var det grønne skiftet, hele prosjektet som handler om det grønne skiftet, produsere grønn aluminium, det er det grønne skiftet. Grønn skattlegging er det grønne skiftet. Den grønne bioøkonomien. Med det grønne jobben. På det grønne. Jeg vil at folk skal tjene penger på å gjøre noe grønt. Jeg er litt usikker på om det er en grønnere by FAP ønsker. Det er grønnere enn. Grønne ting, er det jævlig viktig? For et mas om denne grønne galskapen, grønn gørr. Vet du hva grønn gørr er? Du heter Feite Grande. Det er grønt gørr. Altså, er noe som er så jævlig som Venstre, da? Jeg trodde ikke Venstre kunne bli her etter Sponheim. Men ikke sant, altså... Dette med dieselbiler, det ble virkelig anbefalt av alle rødgrønne politikere. Og det var jo de som styrte den gangen. Så vi ble anbefalt til alle sammen om å kjøpe dieselbiler. Og nå får vi belønningen. Huderne Feite Grande og han der han konfirmanten, han Haråden. De legger på dieselprisen med over 1 krone literen. Gustav, hva er det? Veden skal fullt ut. Ja, det gjør jo at du kan miste troen på alle politikere. Alle sammen, lovte deg et avgiftsparadis hvis du kjøpte dieselbil, for de var så miljøvennlige. Og nå kommer dette. Vet du at, jeg synes jo at de som da har blitt lurt å kjøpe dieselbil og ikke har råd til å få seg nye elbil og sånt, de burde nå fått et muslimsk lån. Ja, norske banker de skal tilby muslimske lån. For da kan jo alle kjøpe, ikke sant? Hvis du har fått muslimsk lån, så kan du liksom kjøpe det du har lyst til. Muslimene har nå forlangt det, at det norske banksystemet skal gi de muslimske lån. Vet du hva et muslimsk lån er? Det er å få penger av det. Muslimer skal nemlig ikke betale renter. Tenk deg at de er så frekke, at de tror at de skal få låne penger gratis i Norge. Har galskapen ingen ende? Så det er verre enn Åse Kleveland, dette. Det er jo helt på tripp, altså. Det er jo bare så sinnssykt. Muslimske lån! Veden skal fullt ut. Men, altså, det er jo farlig å le av det også. Altså, jeg er enig med Gustav, men jeg synes det er bare så komisk at det går an å heller ta tenke på et muslimsk lån. Altså, det er jo galskap.
Jeg vil ha muslimsk lån. Jeg trenger penger. Jeg vil ha et avdragsfritt muslimsk lån. Er det greit? Kan jeg få det? DNB. Jeg søker herved. Nei, muslimene, de galne. Jeg prøvde å fortelle litt, eller Pat prøvde å fortelle litt om det i går. Skjedde noe der, det ble en bråstopp, jeg vet ikke helt hva. Jeg skal se om jeg kan få presentert Pat om igjen, med en senere anledning. Gikk mye galt i gårsdagens kaffeblogg. Ikke bare at slutten på Pat forsvant. Men jeg vil anbefale at jeg rett og slett bare gå inn på Pat Gundell på YouTube og se alle videoene hans, for han har greier på muslimisme, altså. Eller muhammedanisme heter det vel da. Det faenskapet de går rundt og tror på. Det er så jævlig det de tror på. Men du vet, de kristne har jo Moseboken, så det er nok av faenskap der. Jeg må si at denne Moseboken i Bibelen og Koranen, det er omtrent like de. Så, nei, de kristne har ikke så mye skryd av de heller, altså. De har Moseloven i sin Bibel. Ja, så var det noe annet som gikk av i går. Det var et innslag som jeg glemte å annonsere, eller... Jeg glemte ikke å annonsere det, men altså, det ble bare rett og slett feil i redigeringen. Det var det som noen får så helt til slutt. Jeg skal ta det i reprise nå. Det er fra Rogaland Teater. Det er en forestilling som PTV fikk lov å filme. Det er Si det på en søndag. Det er en mini-musical for en kvinne. Alldeles fantastisk flotte forestilling. Jeg har bare et par ord jeg har lyst til å si om Nordic HD TV først. Det er at det de blir utsatt for nå, det er omtrent som et angrep av... Ja, for det Nordic HD TV nå blir utsatt for, når de nå ikke lenger kan drive med 4G internett, det er akkurat det samme som Åse Kleveland gjorde mot oss. Altså, du har en god forretningsidé, du er en suksess, alle er fornøyde. Og så kommer det noen idioter, i vårt tilfelle heter idioten Åse Kleveland, i Nordic HD TV sitt tilfelle heter idioten Vodafone, og rett og slett gjør det umulig å fortsette virksomheten. Ja, vi skal ha med en videoblogg helt på slutten. Det er ifra en flott tur vi hadde i går rundt Embalsen, rett nord for oss her. En sånn flott turområde. Vi gikk en tur i går. Men før det altså, si det på en søndag ifra Rogaland Teater. Så kommer jeg ikke tilbake etterpå. Jeg vil bare ønske alle sammen en riktig, riktig god mandag. Thank you.
you don't have any art, you're pretty much lost. Velkommen til en ny videoblogg. I denne videobloggen skal vi ta turen rundt innsjøen Kornalvo. Det en romersk dam, så denne demningen som du ser i bildet, den ca. 2000 år gammel. Litt i overkant av 2000 år. Vi har tidligere gått rundt vattnet her med både høye og låge vannstander. En gang var vannstanden så høy at det ikke gikk an å gå rundt, men i dag så er jo vannstanden så låg som vi aldri har sett den her i denne embalsen tidligere. Så vi tenkte at det kunne gjerne bli en relativt kort tur. Det er jo svære områder av denne innsjøen som er ganske grunne, og som nå helt sikkert ligger tørre, så dette kan bli en uvanlig kort tur rundt denne kunstige innsjøen. Vi gikk motsatt av klokkeretningen, og der var det tørt og fint. Dagen i forveien hadde det jo regnet litt, og så vi var litt skeptiske til om stien var tørr. Men vi fant ut at dette ser greit ut, det er bare å gå på. Det var fine forhold på stien. Det er ganske naturskjønt. Det var litt vekslende vær, om jeg skal si det sånn. Det var jo tilløp til sol, men det var også faktisk bittelitt regnbyger. Ja, regnbyger. Jeg vet ikke om jeg talte ca. 20 regndråber. De andre, de fikk noen regndråber på seg, de også. Det hele sto vel på i ca. ett minutt. Men du vet, da en vestlending får reggen på seg, så er jo alle piggene ute. Altså, jeg har jo bodd mange år i Vestlandets hovedstad Stavanger, så jeg er allergisk mot reggen, altså. Ja, se her, sånn, så fine stien så ut i starten, når vi gikk motsatt av klokkeretningen. Det så jo virkelig fint ut, ingen problemer på denne turen. Når du står der med demningen og kikker, så ser det ut som at hele turen kan være sånn tilsvarende å gå rundt mosvattnet. Altså ikke sånn voldsomt lange tur. Men dette vattnet er litt lurete. Du ser ikke hvor stort det er. Det er to ganger i løpet av turen blir du lurt. Ja, se hvor låge vannstander er. Dette her vil jo normalt være under vattnet. På grunn av regnværet dagen i forveien så var bakken relativt bløt nedover mot vannlinjen, så vi kunne ikke gå så mye der. Det var best å holde seg på stien, som jo var tørr og fin. Ja, nå har vi i hvert fall kommet så langt at vi har avslørt at det er langt igjen til enden av vattnet. Ja, for nå har du kommet til det du trodde at var enden av vattnet. Du ser demningen rett frem i bildet nå, og så ser du da den delen som strekker seg langt innover. En kilometer minst innover. Og så er det ikke bare det. Det slutter ikke der, så vattnet slutter. Fordi at vi er jo egentlig på botten av et vatten. Ja, mye av dette. Altså, alt dette som er grønt her, det er jo egentlig normalt botten av innsjøen. Det grå der også er normalt, eller brunt er det vel, er normalt botten av innsjøen. Så vi går på botten av innsjøen her, faktisk. Det er ikke uvanlig at det er vatten så høyt oppe som dette. Det har vi sett. Vi har jo til og med sett så mye vatten at den øverste stien har vært dekket av vattnet. Men i år så er det ikke så mye. Det har ikke regnet noe særlig mye av vinteren de siste årene, så det begynner å bli litt nedtapt i distriktets embalser.
Ja, det er vel et par måneder siden vi kjørte fra Guadalupe til Plasencia over embalsede Valdecañas. Og der også var det ekstremt lite vatten i forhold til det vi er vant med å se. Men jeg har enda ikke hørt noen alarm fra myndigheten om at vannstanden i embalsene er kritisk låge. Så foreløpig ingen fare for vannrasjonering eller problemer for landbruket. Embalsene er jo livsviktige for landbruket. Ja, landskapet blir seende veldig rart ut når det ikke er vatten der det vanligvis skal være. Og her ser dere resultatet av regnværet. Det begynner å komme svære dammer på stien. Jeg lurer på, hvis vi hadde startet hele turen med å gå med klokkeretningen, så er jeg nå alldeles ikke så sikker på at vi hadde gjennomført hele turen. Jeg tviler vel egentlig. Men det er jo for langt å gå tilbake igjen nå. Selv om det også ble foreslått, så fant vi ut at vi må nok bare innse at det her må vi bare gå helt til endes, så langt som innsjøen kan strekke seg. Og så følger stien der, for det å krysse rett over, det viste seg å være helt umulig. Altså, du måtte i alle fall hatt på en vader da. Jeg vet ikke om det heller hadde vært spesielt behagelig. Hadde jo ikke akkurat sunket ned i det, ikke kviksand her, men det hadde jo i hvert fall sunket ganske langt ned i gjørmo. Så nei, noen gode forhold til å krysse rett over, det var det ikke. Og dere ser, det er et stykke. Det er faktisk et ganske godt stykke fra slutten på der det er vann til der det kunne ha vært vann. Så det føles litt rart å gå rundt et vann som ikke er et vann, for å si det sånn. Ja, dere ser det var truende skyer hele dagen, men det ble bare med de ganske få regndråpene. Her er det noen sånn romerske greier som ligger midt ute i innsjøen. Jeg vet ikke hvorfor de har bygd den romerske greia der, og så har de bygd demningen etterpå. Romerne måtte jo vite at de da drukna sin egen romerske greie, men det er i hvert fall den romerske greia der. Det ser ut som toppen på en brønn, men det er jo litt rart å ha en brønn ute i en innsjø uansett. Ja, nå begynner vi å tro at vi nærmer oss slutten, men det er bare noe man tror. Det er langt igjen ennå. Men omsider så kan du i hvert fall se demningen, og da tenker du at nå er vi med bilen. Men nei da, da går en sånn en tarm inn til høyre der også, så du må rundt med tilsvarende sumpområde, som er vanskelig å krysse. Og vi ble lei av å gå rundt sumpområdene, som tenkte vi skulle forsøke å gå tvers over, men jeg vet ikke, dere får se her og se om dere synes at vi gjorde rett valg. Jeg vet hva jeg synes. Jeg synes ikke at vi gjorde et valg, men det er lett å være etter på kloge når du sitter og kommenterer et videoopptak av det. Ja, nå er altså demningen midt i bildet, og denne tarmen innover den syns sånn i sin helhet her da, med sumpområdet opp forbi og ganske mye reggen som ligger på stien, så som sagt hadde vi gått motsatt av klokkeretningen, så hadde vi gitt opp etter noen få hundre meter, funnet at det er for fuktigt, så hadde det ikke blitt noe tur. Alt i alt så er jeg glad for at vi gikk den veien vi gikk, sånn at det ble tur, selv om det var litt av en utfordring å komme seg tørrskodd tilbake da. Altså, vi kunne jo gått et par kilometer ekstra og gått rundt dette her, men nå synes vi at vi hadde gått langt nok. Så jeg har lyst til å rett og slett komme oss tilbake til bilen. Og da var det ikke noe annet å gjøre enn å prøve å komme seg over dette bløte området her. Med vanlige joggesko og holdt på å si det så verre. Det var jo ingen som var skodde for å gå i terrenget i det hele tatt.
Ja, fuktigt, det är väl det som är ordet som kan sägas om detta. Ja, nå begynner det i hvert fall å nærme seg, men det fremdeles lengre til bilen enn det en skulle tro. Siden vattnet her har en sånn voldsomt uregelmessig form, og det ser du ikke, spesielt ikke når du står i starten på demningen, så ser det ut som det bare omtrent som å gå rundt mosvattnet. Ser ikke lengre ut enn det. Men så endelig så kan vi se både demningen og der ser vi bilen. Ok, da er vi fremme da. Hipp, hipp, hurra! Dette er en tur jeg virkelig kan anbefale. Det er et skikkelig flott turterreng. Det ligger noen kilometer, sånn 5-6 kilometer nord for Merida. Nei, det er gjerne litt lengre. Skal vi se at det kan være bortimot en mil fra byen her. Siste delen er på en relativt smale vei. Dette er den turen vi gikk. Ha en riktig god dag og ta den turen hvis du er i Extremadura. If you don't have any art, you're pretty much lost.